Altså, hva passer bedre enn et stabburnaust på Nordmøre i høstsola, når jeg skal snakke til norske folk på norsk om norsk kristenliv og strategier fremover, som jeg tror Gud hviska oss i øret. Vanligvis så lager jeg jo videoer på engelsk for å nå flest mulig, og fordi mange i Norge har allerede hørt om Jesus og har valget, men mange av de jeg nå har aldri hørt, og mitt oppdrag er å prøve å nå de. Derfor er mine videoer vanligvis på engelsk, men i dag, det jeg skal snakke om i dag, har jeg blitt oppfordret av flere til å snakke om på norsk, fordi det trengs i Norge, og det, jeg tror det trengs nå. Så hvis du er interessert i strategier fra Gud og kristenliv, så er dette en video om det. Hvis ikke, ciao, beja, oi, bejo, og kos dere videre i dagen. Da finnes det andre videoer. Jeg har flyttet til Nordmøre nå, og tatt over et gammelt leirsted og holder på å gjøre det om til et konvent, eller det heter The Convent, og det er allerede mer og mindre i drift. Og det er fantastisk. Her har vi et bønnemøte med pastorer og ledere fra nærområdet, fordi at vi var flere som ba sammen, og som discerned, som jeg vet ikke hvordan ord jeg skal bruke. Jeg har ikke lyst til å si at Gud sier hele tiden, ikke sant? Fordi det er bare hva jeg oppfatter. Så jeg kan oppfatte feil. Det kan blandes med min bakgrunn, med min historie, med min, det filtres gjennom meg. Men jeg og flere har oppfattet fra Gud, tror vi, at det er noen ting som holder oss kristne i Norge nede, som gjør at ikke, som gjør at det føles når vi kommer hjem fra utlandet. Og kanskje noen av dere har også merket det. Jeg har jo reist mye med Braveheart, jeg reiste og preika, og når man er i utlandet, når man er på team, så er man jo både sammen, man er ikke alene, man står ikke alene, men man står sammen, man ber sammen med noen hver dag, man holder liksom sammen og styrker hverandre. Men når man kommer, hva jeg følte i hvert fall hver gang jeg kom til Amsterdam, landet i Amsterdam fra et annet kontinent, så skjer det noe med hele atmosfæren. Og atmosfæren er mye mer individualistisk, mye mer dempet, mye mer grå, mye mer som et grått teppe, eller som en sky som ligger over trosutfoldelsen. Da. Og da mener jeg ikke bare med kulturelle uttrykk, da mener jeg med en åndelig tyngde, som man på engelsk kaller strongholds, eller på norsk, jeg vet ikke hvem som ser dette, så det er vanskelig å vite hva slags ord jeg skal bruke, for jeg ønsker å nå litt videre, kanskje. Men i hvert fall en slags åndelig sky og en tyngde som ligger over Norge, som gjør at ikke trosutfoldelsen og det kristne livet blomstrer og bærer så mye frukt som det kunne ha gjort, og som jeg tror Gud vil at det skal gjøre. Så derfor så samlet vi oss, noen pastorer og ledere her fra Nordvestlandet, og ba sammen for å starte å bryte ned disse strongholds, disse på en måte, la meg kalle en spade for en spade, disse åndsmaktene, disse onde åndsmaktene, som legger en demper og som kveler troslivet og trosutfoldelsen, og Guds rikes avansement i Norge. Og til sammen så har vi sagt at vi tror det er tre eller fire sånne hoved skyer da.
hovedstrongholds som holder oss nede. Og jeg kan snakke mer om de i separate videoer, men jeg har lyst til å nevne de nå fort. Det er det som jeg vil kalle en åndsmakt av foreldreløshet. Spirit of orphan spirit, en åndsmakt av foreldreløshet. En åndsmakt av religiøsitet, en åndsmakt av tyngde, sykdom, på en måte motløshet, og en åndsmakt av, hva var den siste? Ja, frykt. Åndsmakt av frykt. Så de fire har jeg lyst til å snakke bare veldig kort om nå, og så kan dere også ta kontakt hvis dere har lyst til å ha mer på det, og lyst til å få det den liturgien vi brukte, det de deklarasjoner og de bønnene som vi har begynt å be, og som vi har møttes og i enighet bedt i et bønne- og lovsangsmøte her på Konvent. Jeg kan sende dere de samme deklarasjonene, som dere kan gjøre de i deres menighet, eller der i deres sammenheng, i deres bønnegruppe. Sånn. Men jeg anbefaler å forberede dere først. Kanskje faste og be og få forbedret rundt dere, fordi dette er virkelig åndelige realiteter og ikke bare kulturelle forskjeller. Ja. Så da har vi ingen frykt, men vi har ærefrykt for Gud. Ja. Så nummer én da. Den som kalles en foreldreløs ånd. Det kan vi merke gjennom for eksempel janteloven. Si at hvis noen trer fram, så blir det ikke nok plass til oss andre. Det vil si, og det er at hvis vi ærer noen, et eksempel på at denne åndsmakten holder oss nede, da, er at hvis jeg vil ære noen, og vil liksom hedre noen og snakke vel om noen, så vil det alltid være noen der som vil dra denne ned og si, ja, men han har jo blitt født til de pengene da. Det er ikke så stort, det er ikke så æreverdig det han eller hun har gjort, fordi det er noe som diskvalifiserer de, altså, og de blir født til de pengene, eller de har masse folk rundt seg, og det har ikke, eller sånn, sånn, sånn. Det tredje man kan føle på at den åndsmakten holder oss nede, er at de fleste, rett og slett, kristne ledere, eller kristne våkne folk som jeg har snakket med, de føler seg alene. De føler at de står alene. De føler at de mangler likesinnede. Så hør etter den frasen. Jeg har ingen likesinnede som jeg kan stå sammen med. Derfor kan jeg ikke gjøre det Gud har kalt meg til. Det er denne foreldreløse åndsmakten som lurer oss til å tro at vi står alene, at vi er alene, at vi er forlatt. At vi er i utkanten. De aller fleste i Norge føler at de står alene, at de bor i utkanten, selv om de bor i Oslo, utkanten av verden. At de mangler likesinnede som de kan stå sammen med, sånn at de kan få kraft bak det kallet som Gud har gitt dem. Og spesielt det å gi ære til andre. Vi har ikke råd til det, fordi det blir for lite til oss. Så det er sikkert flere punkter som jeg hadde husket hvis jeg hadde sett hjemme på notatblokka, men nå er jeg her og hadde lyst til å være her på Kvissvikstranda ved The Convent og snakke inn denne videoen. Nummer to er den religiøse ånden, eller religiøsitet. Vi vet jo at vårt forhold til Jesus er et forhold av familie og av også ærefrykt for en hellig Gud, men det er ikke religiøsitet og normer og fasade. Så den religiøse ånd kan man gjenkjenne hvis det er viktig der du er å vise ansikt. Vise ansikt på bedehuset, vise ansikt i kirka, vise ansikt uten at det faktisk er noe liv under. Og holde fasade, og holde ting i gang fordi det alltid har vært sånn, og ikke prøve noe nytt fordi det har vi ikke prøvd før.
ja, alt det som har med gi et inntrykk av, uten at det sprudler av liv på innsida. Og nummer tre, den åndsmakten som kalles the spirit of heaviness and despair, eller tyngde og motløshet og sykdom og utbrenthet. Det er veldig mange av oss som har vært under den, eller som er under den, og som kan kjenne tyngden av det. Mange ledere og mange andre. Og det er, da kan man kjenne at man er, ja, syk, rett og slett, deprimert, motløs, lyst til å gi opp, og at man måned etter måned lever under denne mørke skyen av, da mener jeg ikke depresjon som sykdom, men denne tyngden, og at det for eksempel, hver gang du har lyst til å lovsynge Gud, så mister du alle kreftene, og du orker ikke det. Hver gang du skal preike, så blir du syk. Eller hver gang du skal dele med noen andre, så blir du forkjølet eller må holde deg hjemme. Eller hver gang du setter i gang noe som du tror Gud har talt til deg om, så blir det et eller annet som gjør at du blir motløs, og det blir så tungt. Og jeg har snakket med en power-misjonærfamilie fra et annet land som har kommet til Norge og nå bor i Norge. Og de sa begge to at det er helt utrolig vanskelig å be i Norge. Det er helt utrolig vanskelig å ha et konsistent bønneliv. Og til og med det å lese i Bibelen, som de lever av og har gjort i hjemlandet sitt. Altså, man vil sovne med en gang man starter å lese Bibelen i Norge. Det er helt annerledes. Og det er vanskelig å hver dag, dag etter dag, lovsynge Gud, sånn som de levde av og gjorde i hjemlandet sitt. Det er noe som ligger tungt over Norge, og som gjør at dette er veldig spesielt tungt i Norge, og at vi sovner når vi ber, at vi sovner når vi leser Bibelen. Det er den, og at mange er syke og utmattet. Ja. Så dette er en åndsmakt, en ond åndsmakt, stronghold, som er for å holde oss nede. Det går an å gjøre det med det. Også det siste, det som er spirit of fear, altså fryktens ånd. Og da mener jeg ikke bare en sånn liten dert av det, men at dette har bygd seg opp som et, som en base, et fort, et stronghold, hvor vi har lagd tankebygninger og systemer rundt det som gjør at det vedlikeholdes. Så vi har lagd tradisjoner rundt det, vi har lagd kulturelle ting rundt det, ikke sant? Så dette er også noe som må tas alvorlig. Men det kan brytes ned i Jesu navn. Så fryktens ånd vil kanskje si at man vet at Gud har kalt til noe, men man er redd for å miste pensjonspoeng. Man er redd for at hvis man går på Guds ord, så vil naboene heve øynene. Du vil bli snakket dårlig om. Altså menneskefrykt, fear of man. Eller du er redd for fremtiden med pensjonspoeng, at det ikke er smart, at det ikke er menneskelig fornuftig å gjøre det Gud har kalt det til. Fordi da blir det usikkert med økonomi, for eksempel. Og man kan ha frykt for frykt for å bli angrepet av onde ånder hvis man går på Guds ord og blir en målskive, akkurat som det ikke er normalt. Men det er jo det normale livet med Gud, og vi trenger ikke frykte det. Vi har vårt hjemland i himmelen. Vi er bare på gjennomreise her, og vi har et oppdrag. Det er derfor vi er her. Så det er ikke en kristen frykt. Og Guds ord sier jo at det er ikke han som har gitt oss denne fryktens ånd, eller beskjedenhetens, altså
att vi håller tillbaka den spirit of timidity eller timidity or fear. Men han har gett oss kraft, kärlek och sindighet, visdoms, a sound mind. Den ånden har han gett oss. Vi är fulla av den, vi har den i oss. Vi har kraft, vi har kärlek, vi har sindighet och vishet och klokskap. Ja. Och i Filipperne 4 så ser ju Paulus när han ber också, eller att säga att la alla människor märke att det är, i norska utgåvan så står det vänliga, men hvis du checkar upp det grekiska ordet där så betyder det la alla människor märke att det är förnuftiga, att dere gör det som är passande i en vär situation, att dere har mildhet men förnuft till att vara, ja, sund förnuft liksom, reasonable, att dere vet vad som passar sig och sömmer sig och vad som är det rätta att göra i en vär situation. Det alla människor får märka det. Så vi har fått det, vi har det i oss. Det är inte att vi manglar det, men vi har en fryktens ånd som är byggd över oss, så vi är rädd för att bruka det Gud har gett oss. Nu är det många sannheter, väldigt många sannheter som jag kunde ha sagt som är för att bryta detta. Och det viktigaste är ju att det är vid Jesu död i vårt sted att vi har byttat plats. Vi har byttat plats med han. Han tog vår plats som synder på korset och vi fick hans plats som rättfärdig och perfekt i Guds öga, med allt det som himlen har. Det får vi gratis av Gud och vi har blivit nå inbyggare av himmelen. Vi har fått det passet. Vi har fått en identitet som Guds barn. För alla de som aktivt tog emot han, dem gav han auktoritet, rätt, rättighet till att vara och bli Guds barn. De som tror på hans namn, de som tror på Jesu namn, de som tror på vem han är, ikke sant? Att han är Yahweh. Och de är inte född av bara kött och blod. De är inte född av människors vilja eller en mans vilja, men de är född av Gud. Det vill säga, vi har fått en ny, vi är blivit av ett nytt material. Och det som är lurt att starta med varje dag är kanske att sträcka ut händerna och säga: jag har blivit korsfästet med Kristus. Jag lever inte längre själv, men Kristus lever i mig. Och för mig att leva är Kristus och döden en stor vinning. Så visst vi på något sätt börjar där, och så vill jag uppfordra alla som igenkänner dessa spiritual strongholds, disse ja, åndsmaktene som på en måte holder oss nede. Hvis du gjenkjenner det, hvis dere i deres sammenheng gjenkjenner det, så kan det være lokale variasjoner også på grunn av ting som dere kan legge til. Men jeg tror dette er noe av det som er veldig gjengs over Norge, disse fire åndsmaktene. Da foreslår at dere tar noen dager i bønn og i faste og møtes i enighet. Og da er enheten veldig viktig. Og dere kan da sier man Guds ord, og man avslører disse, og man sier fra seg, frasier sig enighet med detta och lösna det och kasta det ner och kasta det ut i Jesu namn och insätter Jesus som konge över detta stället. Jesus som herre, han som är herre över allt. Han är ju herre, men vi har fått jorden och vi ja, han ska ha den platsen. Jesus ska ha den platsen. Och så lovsjunger vi och så tackar vi och så fortsätter vi att leva i lyset.
Dere kan jo selvfølgelig gjøre det på deres måte, men vi kan også spørre meg og så sende det. Guds fred.